Bjørn Helge, du har en helt rå kondisjon. Du, ifølge assistenttrener Siggy, så sprenger du skalaen på kondisjonstesten vår. Er det medfødt, eller har du trent opp til det? Jeg vil vel tro at det har vært litt medfødt, men jeg har trent ufattelig mye på det fra ung alder. Så det... På den tiden så var det viktig å ha godt trent, og det er jo det for så vidt nå. Men det er i hvert fall en av mine styrker, det å løpe. Hvordan trener du for å holde kondisjon? Jeg synes det varierer. Jeg trente veldig mye når jeg var yngre, ekstra trening. Hadde jeg løype i Ålesund, der jeg og bro min løp flere kvelder i uka. Så ble det tatt, når jeg han løp, så ble det konkurranse, som alltid. Og da, ingen som ville tape, da ble det sånn at du løp fortere og fortere hver gang. Så jeg tror det har med å pushe seg selv. Du må ut av komfortzonen. Det er flere ganger du må liksom komme opp til den, kaste opp grenser og bite sammen tenner. Det som jeg har sagt til mine guttunger og de guttene jeg trener, at kroppen tåler mye mer enn du tror. Så når du føler at du er sliten, så klarer kroppen din enda mer. Er du egentlig sliten når matchen er ferdig? Enkelte kamper så er det. Men altså, i kamper så er det så mye adrenalin, og når du spiller for store stadier, at da klarer du å løpe uansett hvor sliten du er. I hvert fall for min del. Men ja, jeg bruker å være sliten av og til. Så en ung fotballspiller som ønsker å bli den neste høyrekanten til LSK, hvordan bør han trene? Han bør trene veldig mye basisferdigheter. Veldig for å trene mye med ball. All trening du har med lag, og det skal være med ball, så du har basisferdighetene på topp. Så det fysiske egentlig, det er det enkleste du gjør noe med. Men det koster. Så det mener jeg kan trene på egen hånd på kveldstid, og ha løpeøkte intervaller, langkjøringer, bytte mellom det. Og på treningen, det er også en, som jeg har sagt mange på A-laget, unge gutter som kommer opp, at når du har 4-mot-4 spill og du har øvelser, så gjør det helt maks 100 i 100% tempo, så blir du bedre da. Går du rundt på trening og loffer i 70%, så blir du bedre.